Jeg har, eller jeg skal, i morgen lansere sminkemerket. Åh, Jesus fucking Christ. Liksom ikke helt hvordan jeg skal starte denne videoen, fordi for det første, det her er det sykeste jeg har gjort, det sykeste jeg kommer til å gjøre. Det er noe som betyr ekstremt mye for meg, og noe jeg er ekstremt nervøs for, overlykkelig på, redd, gira, liksom alle følelser som finnes. Kommer folk til å like det? Kommer folk til å tenke, hva faen skal hun? Kommer folk til å synes det her er kult? Liksom, jeg har så mange tanker, og jeg vet liksom ikke helt hvordan jeg skal starte denne videoen. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det her, for det er første gang jeg lanserer noen ting som helst. Det er liksom babyen min. Jeg kan faktisk ikke sitte her og bare lure på hva jeg skal si, for nå må jeg faktisk begynne å si noe, fordi dette har jeg drevet med i over et år nå, og jobbet med. Testet produkter, sagt at nei, det her er ikke noe jeg vil gjøre noe annet enn det her, eller nei, formulaen her var dårlig, jeg vil ha en ny formula, jeg vil ha det sånn og sånn og sånn. Jeg har brukt så mye tid på det her, jeg har brukt så mye tanke på det her, jeg har jobbet med det her, jeg har vært redd for det her, jeg har... Altså, hør mange kjensler som helst. Nå sitter jeg her, i dag, og skal fucking berette til dere hva jeg har. Altså, hva da? Hva jeg har laget? Hva faen? Altså, hva ni fucking skal prove? Jeg har lansert et sminkemerke som heter Icon Beauty av Amalie Olsen. Altså, la meg si. For det første, det dere vet hittil er litt. Jeg vet ikke hvor mye dere vet nå, for nå filmer jeg dagen etter jeg lanserte at det kom til å være sminkemerke. At dere har sett litt hva det er. Men i dag så skal jeg vise dere, jeg skal forklare, jeg skal fortelle, jeg skal... Ta dere med på reisen fra når jeg skrev under kontrakten første gang til jeg begynte å jobbe med det her. Jeg har jobbet med det her i over et år. Det har vært veldig mye, veldig spennende følelser. Veldig nytt. Jeg har egentlig ikke forstått det helt enda at det her skjer. Jeg tror ikke jeg kommer til å forstå det heller før ting begynner å selge. Og at det kommer til å bli et merkevare. For nå er det ikke et merkevare enda før dere der hjemme. Jeg har kjøpt noe, prøvd det, fortalt, altså til det kommer i butikker. Så jeg vet ikke helt hvor jeg skal starte hen. Jeg kan først begynne, ok, jeg vet hvor jeg skal starte. Jeg vet at det er veldig mange som kommer til å lure på, ok, du, av alle, hvorfor lanserer du et sminkemerke? Du har jo ikke noe beauty-relatert på kanalen din, du lager jo ikke noen sminkegreier, du sminker deg så vidt, du bla bla bla. Og poenget med det her er ikke det at, altså jeg føler, selv om jeg ikke er en beauty-guru eller en beauty-influencer, så betyr ikke det at jeg ikke vet noen ting om sminke. Det betyr heller ikke at jeg ikke elsker sminke. Jeg har, altså jeg må nesten vise, jeg har så forbannet mye sminke, og jeg har gitt bort da, så mye sminke, så jeg har fullt av sminke her, jeg har fullt av sminke inni her, jeg har fullt av sminke her, enda mer sminke oppi her. Og enda mer der. Så poenget er at man trenger ikke å være en beauty-influencer for å lansere noe som det her. Dette er på en måte meg som en vanlig ung voksen som elsker sminke og har elsket sminke siden hun fikk lov til å bruke sminke, og sikkert før det. Som har en kjærlighet for sminke, har en lidenskap for det, og man trenger ikke å sminke seg hver dag eller være totalt inne i sminkebobla for å kunne bruke det. Og det er det jeg liksom vil få frem med det her, at selv om jeg ikke er en beauty-influencer, så er det her sminke som på en måte alle kan bruke, og alle kan prøve ut, og det er liksom det jeg mener. Jeg mener ikke det at folk som har lansert sminke ikke mener det her, men det er hvertfall det jeg har tenkt. Det er hvertfall det jeg tenkte når jeg lagde det her, at jeg trenger ikke å være en beauty-guru for å vite ting om sminke. Jeg trenger ikke være utdannet make-up-artist for å vite hva og hvordan sminke som er bra og ikke. Og det er poenget. Så når jeg ble spurt om jeg hadde lyst til å lansere et eget sminkemerke sammen med Elle Basics, og lage og bygge dette merket av Icon Beauty, så kunne jeg ikke noe annet enn å le litt, for jeg skjønte ikke helt. Jeg var litt sånn, hæ? Er dere sikker på at dere vil ha meg og ikke liksom en beauty-guru? Men så sa de det at, nei, fordi vi digger deg. Vi synes du er edgy, kul. Vi elsker på en måte hvordan du er som person, og du er flink til å sminke deg, selv om du ikke viser det så ofte. Og da tenkte jeg, jeg er enig. Og da takket jeg ja. Og de her produktene har jeg skapt fordi jeg elsker
disse produktene og disse fargene. Og jeg vet at mange andre også kommer til å elske dem. Håper jeg. Eller, jeg vet ikke. Jeg håper, fordi I've never done this before. Og jeg er veldig, veldig nervøs for å si det med elsker. Jeg skal få litt lys bak her. Dere tenker sikkert, kan du bare vise produktene, eller? Herregud! Og ja, jeg skal det. Jeg skal det. Veldig snart. Hvordan skal jeg formulere denne videoen? Jeg vet ikke. Poenget med denne videoen er det at sminkemerket slippes i morgen. Da får dere kjøpt det i butikk på Icon Beauty sin nettside. Det slippes klokka 8 på morgenen. I morgen, mandag 22. Mandag 22. juni. Derfor lager jeg denne videoen dagen før, sånn at dere vet om dere vil kjøpe noe. Hvis dere tenker at, oi, det her vil jeg ha, så har dere muligheten nå til å se det. Og kunne på en måte bestemme om dere vil kjøpe det eller ikke, ikke sant? Jeg kommer til å fortelle pris, jeg kommer til å vise, jeg kommer til å alt. Og det her kommer ikke bare til å være et øyenskyggepalett, og så er jeg ferdig med det her. Og det er det jeg kommer til å lage. Det her starter med de produktene jeg kommer til å vise nå, og det kommer til å forbli et merke, og jeg kommer til å komme med mer innhold, mer produkter, mer. Det trenger ikke nødvendigvis bare være sminke, det kan være mye gøy det. Hvem vet? Dere får bare vente og se. Altså, jeg kan ikke beskrive hvor svært det her er for meg, ok. La meg bare begynne å vise dere. Dere kan få en liten overview av noen av produktene her. Altså, sjekk de fargene her da. Like, oh my god. Is it possible? Vi kan starte med det som kanskje jeg synes er mest spennende, og det er nemlig øyeskyggepalett. Dette er mitt helt eget øyeskyggepalett med et fuckings bilde av meg på. Dette bildet er favorittbildet jeg har av meg selv fra alle år i verden. Og dette er eyeshadow and highlighter palette. Bak her så står det alle ingredienser og sånt, og det må jeg også si at dette her merket er 100% vegansk, cruelty free og talk fritt. Dette er et merke med utrolig gode intensjoner, både for miljøet og dyr og alt. Det er også utrolig bra konsistens og formula på disse produktene, noe som jeg synes er helt amazing, at man kan lage bra sminke selv om man gjør alt riktig. That's why I love it so much. Oh my god. Ok, så dette er bare pappen utenpå. Alle disse her produktene, altså alle disse palettene er laget av papp, så det er også pluss i boka. Så sånn her ser palettet ut. Jeg har valgt ut et veldig sånt dyreprint. Jeg vet at oransje ble en veldig gjengående farge i denne første kolleksjonen i hvert fall. Og det er jeg veldig glad i, for jeg elsker jo gult og oransje. Jeg elsker det spesielt i sminke. Dere ser jo nå, jeg har brukt mine egne øyenskygger. La oss bare åpne det. Altså, titta hvor fucking snyggt. Hvor fine er ikke det her? Så jeg må forklare litt hva jeg har valgt, og hvordan jeg har valgt det. Så her nede så har jeg valgt fire matte, basic-e, nøytrale farger. For de som kanskje liksom bare liker nøytrale farger, eller for en dag hvor man vil ha det nøytralt. Jeg bruker alt. Sånn som i dag så har jeg ikke brukt brunt, men jeg har brukt disse tre fargene her. Vi har sheep, deer, monkey og bear. Og jeg har kalt alle disse fargene her etter dyr, på en måte. Dyrenavn, holdt jeg på å si. På grunn av at det er et dyreprint, så tenkte jeg at det passer jo midt i blinken. Og det finnes mange forskjellige farger på dyr her i verden, så why not? På den andre raden her så har jeg litt, eller i hvert fall litt mer farger. Dette er litt mer farger, og det synes jeg er veldig fett. Fordi jeg er ikke så flink til å bruke farger. Jeg glemmer det veldig ofte. Her har vi den gule fargen her, som heter Lion. Og jeg vet det er ekstremt vanskelig å få til en bra pigmentert gul farge. Så jeg er ekstremt fornøyd med at vi fikk det til. Because look at this yellow in the crease. Den gule fargen her. Jeg har ikke prøvd noe gul farge som setter seg bedre i hvert fall. Og så har vi Fox, som er en utrolig bright, liksom sånn sterk oransje farge. Så den er sterk, den er ikke noe sånn brune oransje, den er oransje. Sånn er det. Og så har vi Ladybug, som er en rød. Den er jo egentlig rød, men litt sånn brunrød-ish. Den er ikke helt knæsjerød, men den er ikke helt sånn bæsjebrunrød, eller? Det er en god blanding av til en fin øyenskygge. Og så har vi Snake, som er en veldig sånn grønn-mørk-ish farge. Som jeg tenkte hadde vært veldig kult, fordi når jeg var yngre så brukte jeg veldig mye grønn øyenskygge. Og jeg elsket det, for jeg hadde en sånn grønn skimmerfarge, og jeg var sånn, uff, this is my look. Så det er veldig gøy å leke seg med, generelt. Her oppe så har jeg bare skimmerfarger, og jeg, altså,
Når jeg sier at jeg elsker de skimmerfargene her, så er det fader ikke kødd. Først så har jeg Bunny. Nå merker jeg at jeg ikke gikk gjennom de fargene her, men dere ser. Ja. Bunny, som er en veldig sånn lys highlighterfarge til å ha på brynsbuen, eller, altså under brynsbuen, eller i the corner. Og så har vi Giraffe. Giraffe, hvertfall. Som er den her sykt fine sånn champagne-kopper-brun fargen. Den er altså så nydelig. Så har vi Butterfly, som er en litt mer sånn rødkopperfarge. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare den, men dere ser det. Den er liksom rød, brun, veldig, veldig, veldig fin. Og så har vi Crocodile, som matcher da med Snake. Og den er en nydelig, sånn knæsjgrønn farge. Som bare er jævlig morsomt å drive med. Liksom, hvorfor kan man ikke prøve litt forskjellige farger? Hvorfor skal man hele tiden holde seg til det som er sosialt akseptert? Men det beste her, eller ikke det beste, men altså, det er jo en gave i seg selv. For det følger jo fader meg med seg to highlightere til. Og hvis dere lurer på hvilken highlighter jeg har på i dag, så er det selvfølgelig min egen. Og det er den jeg har brukt nesten hver dag siden jeg fikk det her palettet i posten. Det er de øyenskyggene jeg har brukt hver dag siden. Altså, jeg har brukt det her siden jeg fikk det. Og prøvde å holde på, ikke sant? Så først der er Teddy. Og det er en litt mer sånn champagnefarget. Litt mer sånn champagne-gullfarget highlighter. For de som kanskje har litt mørkere hudtone. Og har litt mer gul hudtone. Enn de som har rosa hudtone. Tenkte jeg. Tenkte det var litt smart. Og så under her så har vi en som heter Lynx. Og den er litt mer rosa i seg. Champagne-rosa, kanskje? Jeg synes begge to er ekstremt fine. Akkurat nå så har jeg på meg Teddy. Jeg elsker det palettet, og best av alt så elsker jeg at den har et svært, svært speil her. Jeg greier ikke øyenskyggepalett uten speil. Så det var øyenskyggepalettet mitt. Prisen på øyenskyggepalettet er 3,99. Dere får kjøpe produktene mine på Vita, Cubus og Lyko. Og Icon Beauty sin egen nettside. Så dere får kjøpe det her ganske sentralt og over hele Norge. Og jeg vet ikke hva jeg skal si, fordi jeg synes det her er ganske sjukt at liksom jeg kommer til å gå i butikkene og liksom se meg selv der. Og så blir jeg sånn, wow, hva er det du gjør i butikken? Jeg er allerede her, men liksom det neste jeg har laget er et facepalett med enda et bilde av meg. Who is she? Who is she? Nei, det her er det perfekte facepalettet som du kan ha med deg hvor som helst. Det er lite kompakt, synes jeg. Jeg synes det. Og det har det du trenger av contour og blush. Så, let's see up and ease up. Sånn her, den ser ganske like ut som øyenskyggepalettet. Samme tema, liksom samme farger, alt sånt der. Har vi da dette. Det som jeg synes er så fint med disse fargene er at det blir så bright, så det er så enkelt å finne det i butikken. Det er sånn, ok, der har målet sitt sminkemerke. Greit, da stikker vi dit. Jeg har da valgt en contour, en bronzer og en blushfarge i det her palettet, siden det allerede er highlighter i denne. Så hvis du kjøper begge to, så får dere jo begge to. Jeg har valgt disse fargene her, og jeg har gått frem og tilbake og lurt på hva er den perfekte bronzer og contour og blushfargen, og egentlig alt med øyenskygge også, fordi du får så sinnssykt mye alternativer. Så skal du sitte og velge liksom 50 forskjellige brunnyanser. Hvordan skal jeg vite hvem som er perfekt? Derfor så har jeg brukt så lang tid på det her, fordi man må sitte og velge og holde på og vrake, og så teste, og så er det ikke bra nok. Eller det var litt feil farge, og så må du prøve på nytt, og så videre. Takes forever. Her er contourfargen. Den er en kald farge, som det skal være. Jeg har altså sammenlignet litt med det jeg liker fra før. Av sminke selvfølgelig, fordi man må jo gå fra et utgangspunkt til hva man liker. Men jeg synes at formulaen på denne er ekstremt bra. Altså alle de her. Så den contourfargen er jeg veldig fornøyd med. Den perfekte contourfargen ifølge meg, for den er ikke for mørk. Som betyr at du kan liksom ikke gå helt feil med det. Du kan bygge den opp hvis du synes det er for lite. Og den er bare kald og fin. Nå har ikke jeg på meg contour, jeg har kun på bronsefargen. Her er bronsefargen. Jeg synes dette er den perfekte bronsefargen, for den er varm, men den er ikke for varm at det blir på en måte oransje eller rødt. Det er varmt, solbrun farge. Det ser ut som at du kun har vært liksom i sola. Det ser ut som at du liksom er solbrun, fin. Det er en fin brun farge, og ikke oransje eller rødt, som sagt. Så jeg er veldig fornøyd med den. Formulaen, helt perfekt. Det siste her er en blush, og den har jeg valgt i en sånn dus rosa farge. Med litt skimmer og glitter i seg, som jeg synes egentlig bare er kjempefint i en blush. Jeg synes det blir alt for flatt hvis blusher er helt matt. Da liksom føler jeg at man får ikke så veldig mye liv i det. Så den er en sånn her nydelig farge som er altså perfekt. Den er ikke for peachy, og den er ikke for kjedelig, og den er ikke for mørk. Den er altså helt perfekt. En perfekt
blush, farge og facepalette kommer til å koste 2,49, så rimelig pris. Så kan vi gå over til brush-kittet. Dette har jeg gledet meg sykt mye til. Jeg elsker børster, det har jeg altså en veldig god del av. Bruker ikke alle børstene engang. Jeg har kvittet meg med mye opp igjennom av børster, og det er altså de favorittene som står igjen hele tiden som jeg elsker mest. Og da tenkte jeg at jeg ville samle mine favorittbørster i et kit til dere. Det som er så fint med dette brush-kittet er det at du får en fuckings beholder. Og her står det da Icon Beauty by Amalie Olsen. Så, ok, let's get started. Jeg har ikke vasket de børstene her, fordi det er bare sånn jeg er, ærlig ufiltrert, og jeg gadd ikke. Bare fordi jeg hadde... Så her er børste jeg har laget. Altså for det første så må jeg bare si at den her er ekstremt praktisk når du reiser. Du putter oppi, og børstene blir ikke på en måte skvist eller klemt, eller du får ikke masse... Altså, det er jo sminke på børstene, så du får ikke sminke rundt om i sminkebaggen din, så jeg bruker det der daglig. Det her er de 5 børstene jeg har valgt ut. Jeg har valgt også et veldig sånn nøytralt tema som passer til... Det matcher akkurat den lille flekken inni der. Det var det jeg tenkte. Så jeg liker veldig godt fargene. De er veldig sånn beige, nøytrale og fine. Og jeg tenkte at man trenger ikke helt knæsj farge på tett med børster, i hvert fall. Vi går videre. Dette tar tid. Vi kan starte med børsten 02. Herregud, det står liksom navnet mitt her. Børsten 02. Og det er, altså, jeg ville egentlig kalt det her en sånn børstemann på en måte dabber pudder under øynene. Du kan bruke det til highlighter. Men det jeg har brukt det til er nemlig det at jeg tar krembronseren min, og så gjør jeg sånn her. Så det er det jeg har likt å bruke den til, men jeg vil nok heller, altså... Akkurat nå så gjør jeg det bare sånn fordi jeg pleier å bruke løspudder med beautyblenderen min under her, og jeg har den. Det er bare sånn jeg bruker den. Jeg bruker den til mye rart. Det er den perfekte, lille, fluffy kosten som er precis fluffy, men precis. Og den ser bare sånn her ut. Den er pakket med masse gode hår, og den er bare, altså, where have you been all my life? Så har vi 01, som er den perfekte bronzebrushen, om du spør meg. Det er en svær facebrush, men jeg bruker den til bronzer, fordi bronzer vil jeg ikke at skal være precis. Det skal påføres med en fluffy børste, ifølge meg, som er ganske stor. Så da gjør jeg liksom bare sånn her. Og altså, kan jeg bare si at kvaliteten på de børstene her er out of this fucking world. De er så bra. De er altså masse hår. Så det er ikke noe sånn der at det legger seg patchy og alt sånt der. De her er perfekte. Så nei, og den kan du også bruke til pudder og sånt, men jeg, og blush for den saks skyld, men jeg synes den her passer perfekt til bronzer, for den er stor og fluffy. Sånn er det bare. Så har vi 03, som er en blending børste, øyenskygge blending børste. Den her har jeg da brukt, som dere ser, til å påføre farge her. Og la meg si, den børstestørrelsen her er både precis med en fluffy den her også, på en måte. Den er ikke sånn svær blending børste, den er heller ikke en sånn for precis blendingbørste. Den er helt perfekt til å påføre farge og til å blende farge. Så går vi videre til 05, og det er en skråkost som ser sånn her ut. Det er en angled brush. Den kan du både bruke til øynbryn, til cream eyeliner liksom, eller øynskyggete eyeliner, sånne ting. Men det jeg også har brukt den til i det siste er å kline liksom under her med concealer under øynbrynet. Jeg synes den her funker ekstremt bra til det, så det er det jeg har brukt den her til. Og altså, det er den perfekte angled brushen i tillegg. Liksom, se på den. 04. Nå gikk vi litt rar rekkefølge her, men i hvert fall 04. Jeg tenkte, vi kan jo ikke ha et børstesett uten en perfekt, kompakt øyenskyggebørste, slash concealerbørste, slash bruk til akkurat det du vil, børste. Ser nemlig sånn her ut. Den har masse deilige hår den her også, men den er mer sånn kompakt og flat på en måte. Den her er ekstremt bra til å pakke på øyenskygge på øyelokket. Den er også ekstremt bra til å bruke som concealer under eller altså påføre øyenskygge primer. Den er så bra til mye, og det er den eneste børsten jeg har vasket. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er bare ekstremt fornøyd med disse børstene her jeg har laget. Jeg føler at det er de børstene jeg bruker mest til akkurat de produktene jeg har lansert. Det gir litt mening, for denne her kan du bruke til highlighter, denne til blush og bronzer, og så er det det her til øyenskygge. Så, nei, det her gleder jeg meg til. Jeg hadde i hvert fall satt pris på at noen lanserte noe sånt, så hvis jeg var dere, nei da. Så, børstesettet, eller brush-kittet, kommer til å koste 399 kroner også. Det er, jeg synes det er en fair pris, fordi du får med den her, pakka til Ali, pluss 5 børster. Så, altså,
takk meg senere. Neida. Så kan vi gå videre til hydrating eye pads. Altså, det her er så bra. De her skal du ha på rent fjes etter at du har dusjet eller vasket ansiktet i 15-20 minutter under øynene. Vi kan åpne de akkurat nå for å vise oss det. Så du følger med to stykker til to gangs bruk. Og sånn her ser de ut på innsiden. Du får som sagt med to. Og her er eyepatchene. Det jeg liker med de er at det er på en måte stoff her, sånn at det er ikke full on gel, men det er gel på andre siden som er dynka i godt serum. Greia med de her er det at det er digg at det er på en måte et sånt tekstilstoff på denne siden. Fordi at når det er full on gel, så har den en tendens til å gli ned og sånt, og det gjør ikke de her, som er ekstremt bra til å fukte huden under øynene. Det er det jeg skulle si. Jeg har prøvd de her også. Mange ganger, jeg elsker de. Så de skal jeg ta på meg når jeg skal legge meg etterpå. Det er i hvert fall Snickers & Twist. Disse eyepatchene her, eller eyepadsa her, kommer til å koste 59 kroner per pakke. Så en sånn her koster 59 kroner, som jeg synes er kjempedig og kjempebra. Siste jeg lanserer i denne kolleksjonen her, er nemlig Plumping Lip Mask. Så jeg elsker den forpakningen her. Jeg synes den forpakningen her er veldig praktisk, fordi du kan på en måte skvise opp produkt når det blir tomt. Og det her er en Plumping Lip Mask som plumper leppene dine. Og det er den jeg har hatt på meg i denne videoen her. Så den har en tingling sensation, men det tingler ikke så fælt at det gjør vondt. Sånn som tidligere leppemasker jeg har brukt, så gjør det jo vondt. Men den her, altså du kjenner at den virker, men det er ikke sånn at du sitter her bare sånn jeg greier ikke å ha den på. Det gjør den ikke. Men den funker, jeg liker den kjempegodt. Milda har også hatt den her i veska si i en måned nå, hun elsker den. Hun påfører den hver gang jeg ser på hun nesten. Så det er et stort pluss i boka at venninna mi liker den. Da håper jeg også at dere kommer til å gjøre det. Jeg er i hvert fall veldig stolt av den her. Jeg synes den er supersøt, superfin. Og den her koster også 59 kroner. Jeg vet ikke, nå har jeg sagt alt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er så stolt, så glad, og jeg er helt ekstase. Det føles ut som at jeg har et problem akkurat nå. Det kan komme spørsmål hvorfor noen av produktene har bare, altså, merket Icon Beauty, mens andre har merket Icon Beauty by Amalie Olsen. Og det er fordi at jeg, L Basics, og jeg lager dette merket, og bygger opp dette merket her sammen. Og det vil si at her står det bare Icon Beauty, og det er fordi at L Basics har laget det her og vært på en måte med faglig ekspertise, holdt jeg på å si. De har på en måte valgt det. Jeg har ikke laget de her selv, men det kommer i min kolleksjon. Disse her og børstene har jeg laget helt selv. Jeg har ikke stått på fabrikken og holdt på, men det er det her jeg har laget selv som er mitt. Og derfor står det by Amalie Olsen, for det er noe jeg på en måte har laget og bestemt helt selv. Og derfor, hvis noen kommer til å tenke at, åh, men det står ikke bare Amalie Olsen, da er den ikke hennes, men den er i kolleksjonen, men det er ikke jeg som har på en måte kommet opp med ideen og sånn. Og derfor så står det bare Icon Beauty. Så er jeg ekstremt, ekstremt spent på hva dere synes om dette veganske, cruelty-frie og talgfrie sminkemerket. Jeg er så spent på hva dere synes. Jeg håper at dere liker det. Dette betyr i hvert fall utrolig mye for meg i seg selv. Og tusen takk for så sinnssykt bra respons på både liksom Instagram, bare allerede. Jeg er så stolt, og jeg er så takknemlig for alle fine meldinger og kommentarer og alt. Det brenner sykt hjerterota av å lese det, og det mener jeg, fordi dette er noe jeg liksom, jeg har vært så nervøs. Sånn, jeg er fortsatt nervøs. Jeg har ikke lansert det egentlig enda. Så jeg ville egentlig bare, i stedet for å sitte her og boble i fader meg 56 minutter, som jeg sikkert har gjort, så ville jeg bare takke dere, og ja, håpe at dere kanskje kjøper noe, og prøver det ut, og bare liksom, ja, synes det her er gøy, for jeg synes hvertfall det er sykt gøy at lille meg har laget et fucking sminkemerke, liksom. What, bitch, what the fuck? Jeg hadde aldri trodd det her i fjor. Eller jo, det var jo i fjor vi planlet det her og lagde det her, men liksom før jeg var på det møtet i fjor. Jeg har ikke noe annet å si enn happy shopping! Neida, jeg har ikke noe annet å si enn tusen takk. Jeg håper dere liker det. Jeg, altså, og at for det første, dere er grunnen til at jeg kunne gjøre det her. Jeg kunne aldri gjort det her uten deres hjelp, uten deres støtte, uten deres fantastiske kjærlighet til meg. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort. Jeg hadde sikkert studert på BI eller et eller annet nå, hvis ikke det hadde vært for dere, og jeg har ikke akkurat så veldig lyst til det, for å være ærlig. Nå kommer til BI, men jeg liksom er ikke helt der enda. Det kan lære om meg, men jeg er det da. Nei, tusen, tusen, tusen takk. Jeg håper dere vil kjøpe noe, håper dere vil prøve noe, det jeg har sagt. Jeg synes det er vanskelig å stoppe denne videoen. Jeg vet ikke helt om jeg har sagt alt jeg vil si, men sånn får det bare være. Tusen,
Tusen hjertelig takk, i hvert fall. Og tusen takk for at dere så på denne videoen. Gjerne kommentere under hva dere syns. Gjerne kommentere om dere skal kjøpe noe, om dere har kjøpt noe. Gjerne repost ting på Instagram om dere kjøper noe, om dere liksom bare sånn. Altså, I love you guys so much. Så tusen, tusen takk. Og god jul. Happy shopping. God sommer. Bare godt liv. Vi snakkes i min neste video. Ha det bra.